Ja, takk for at jeg kunne komme her i kveld. Jeg kunne også huske at Janus han nevnte at han leser kapitel 13, man kallar det kærløkans kapittel. Det er nok det fakste som er grøy iver at det som er skrivet her, det er skrivet i samband med ikke tjonarleie, selv om det er en perfekte tekst til det, men det er skrivet om ut fra kristne mønner. Det er det fakste som også om det. Det er tankevedjant. Mamma min pleier å være vemmer til jeg kom ut her, Atla. Jeg vil æres den estrøtene, men nå har jeg mistet mamma min da. Men jeg kom også om mamma til jeg sang første sangen i kveld. Han betøy nek for meg, og for åkne hjemme hos. Appe tødde igjen, førerska igjen. Og da mamma var i Norra og i Haltrusjnan i en sånn troparskip eller silte frem i strandene og etter møter i Østestene. Så kom hun og ha kammervinner rundt som et Irmelin, og der fikk jeg godt samband. Og der skulle gjøre et eller annet, 4 jenter, og så teker Irmelin gitarene, så sier hun, nå får jeg synge en sang som papen min har rist. Og så sang hun Jesu navn. Og da hun livet å synge, så sier mamma ved henne, kan jeg få gitarene til det her? Så skal jeg synge at det er en sang som papen min har først. Så sang hun Jesu navn i aldri blikkene først for henne, til en aldri hørt før. Her så sangeren, jeg halte at han er øst i 23. David Velander, han ble inspireret av en møte til frelsene her nå. Han får skjøtten ur frelsene her nå, men det hendte en møte til frelsene her nå, at han ble kraftig inspireret av, og det er en tale over en salmen. Og han rymer om det møtene for at han ikke skal forstyrre ham, og i tog noen av et lørenskog, så blir det første verset erst, og så vil resten ikke ta i han kommer inn i sovkammeret. Så skal han ta sangren at klaveren, og han er en kjent melodi, og en solomelodi faktisk. Men det er ikke det vi skal snakke om. Arvid fra Vøyer, så skulle vi be sammen. Gå og feir himmelen, takk for det dørre per år, som kan gjøre om vis til frelse, vi tryggva til. Jeg bygger om gøy heilig ande om oss til oss visokken Jesus, så kan søtja god og liva. Så bygger oss om at du måste gjøre mer til som er bruk for fra til. Vi oss Atla stjerne god kveld, her som tog står vi på. Amen. Det som jeg har valgt å tenke frem i kveld, det er så spørningen, hvordan vet jeg at jeg er frelster? Hvordan vet jeg at jeg er frelster? Jeg skulle ikke undre meg at de kritikkene og spekulerer spørningen, selv om de kan skrive ikke møte alt ikke lov. Hvordan vet jeg at jeg er frelster? At jeg er Guds barn? Det er ikke spørninger her, va? Kan man huske om spørningen og Bibelen, så kan man spørre den på en annen måte. Og det er, kjenner du Jesus? Jeg halte faktisk det er en tydning av hvilke spørninger som er til i hver høver. Finns det ikke andre spørninger som er så tydning av mye? Du kan kjenne Sverige på nekva spørninger. Svære spørninger. Men hvis du ikke kjenner Sverige på denne spørningen, så kan faktisk alt gjøre det samme for det. Ta og i sannhet og strømme kommer. Også om Janne var ute, hvis jeg bare fikk høvet til øynene at skjedd av standen til talerstedet. Så er spørst. Kjenner du Jesus? Så jeg vet ikke hvordan du hører av Jesus. Det er så ikke mennesker som har hørt år ganske alt sitt liv, men de har unga kunnet kvult med seg frelsefagene og vite at de er frelst. Øysten er ikke folk altså som har ikke møte siden det var små. Det var dystas ved spørningen alt liv. Så det er min bønn at det som blir sagt til kveld,
ved Guds ord til tøyen om tessagene. Vi kunne begynne kanskje at det plattast det til at det er ikke som alltid det at vi er frelster, det er at halda seg være eller gåan og oppføre seg på en bestemt måte. Ikke gjøre det, og ikke gjøre det, og gjøre det, og det, og det er fyrt. Jeg har også hørt om hva sagt om hva personen at hessen her, han var ordentlig frelster. Det som jeg alle godt forstå at han måtte vite, det var det at det var en person som er fotler av iveskått. Men det er noe ikke vi frelser gjøre. For at folk flest hoksa og sier om frelsesvisse, at man slett ikke har forholdt dem til kveld, er at man legger meg etter hva Bibelen sier om frelse, om frelsegrunn og om frelsesvisse, til at det som andre sier om transportningen til lykke mye. Guds egne ord sier til at vi er frelster, det er faktisk å være bjergaver fra til dømen som akkurat synder oppe på. Det hanger nemlig en forbanning om man lever oss Atla syndar. Sjølt året frelsa, det kommer fra frihals. Er det negativt som kjenner, eller kjente Hans Wilhelm Eriksen, som er lærer i LMH, og gjør det an? Birgit kjenner han? Ja. Jeg minns andre fra LMH, så hadde det et kveld, da filmerne Jesus og Nazaret gikk, så gikk vi rundt og bjør og følte inn, og kom og møte. Og så skulle han ha en andakt. Og da han kom inn, talarbolten, så har han en plastikpåse, og han har noe i påsen som skrambler i metall. Og da han tok det opp, så var det en halsringer som han har funnet da han var tro på i Afrika. Så det ble frelster, det var til slavene fikk ringe til han av og fikk fri en hals. Til det som årene vanlige ligger i årene frelster. Fri en hals. Guds ord sier at frelsa til noe helt særlig for Jesus å gjøre. Hva er jeg gjøre for at det skal bli frelster, spyr jeg med over i postasjonen. Og Sverige fikk han bøyne veien, og det var stort og grøyt. Trygg for Herren Jesus. Du skal bli frelster. Så frelsa til noe helt særlig for Jesus å gjøre. Profeten tar sier det samme om Jesus. Trygg for Herren Jesus, og du skal bli frelster. At øyne kvar som tror han skal få syndene fyrirgjøving for navns hans skuld. Frelseren er sånn ikke Jesus gjør, at Bibelen kallar han for frelseren. Så at ved å trykva Jesus, så er det frelster. Spurningen er ikke bare om å trykva seg selv, men spurningen er hva du tror. Det er rett og sagt, hvem du tror da. Om kritikken er ganske lise bøkene stengrunden, Atla, Hetland som han nøyter først og tøying. Her er det en som tar seg en eldre prest, en yngre prest tar seg en eldre prest, at han sier han giver Jesus sitt hjerte. Så sier han, det var ikke noe særlig, jeg gjør det. Ja, men er det frelst jeg giver Jesus mot hjärsta? Er det tryggvande? Så hva tror du av? Er det tryggvande sjålande, sier han. Og han var virkelig ut av kanten om for hva han kunne tåle ut i støvn. Og så spyr han, ja, det får ikke, men hva tror du av? Så forteller sine gamle til yngre han er søv. Hva frelser jeg for deg? Han sier til en ruskstund av vennen. Han ligger et rustet blikk. Og så kommer han med over genkallet og får inn med over. Så tenker han hva som stokk og i blikket og lettet opp. Det er å være frelser. Det er ikke noe ved at han ikke vil Jesus og hjerte, så er det ikke noe fyr. Hva er det så til å trykva Jesus? Hvordan skal trykva? Det kan faktisk være sin torsført at sier hva det er å trykva Jesus. Men jeg hadde kommet til Ulla nær, det vil si at
til at trykva Jesus, til at komme til hans herre, og til at søke seg skjøl til honom. At si av Jesus, hjelp meg, til hvert han som avkallar navn Herrens skal være fester. Trygg til annars etter hovedsårene i Bibelen, og det er alt som du skal legge til mest til at lese Bibelen. Og det er at det er et lykasteg i midtelen til at trykva Jesus og at trykva Guds år. At trykva Guds år og trykva Jesus det er tversøyer av sommersøk. Det var sånn at jeg vet i Johannes 5:24 det var sagt han som høyrer årmøyt og tror honom som sender meg hever av et lov og kommer ikke til døms, men han hever styr omfra det gjennom til lov. Det vil si til at lyta hette året, at teka det for fullt, holde fast ved under alle omstående, det er det samme som at trykva Jesus. Og så sier skriften også om trønna at det er en gava fra Gud. Det sier han seg i knår. Det er ikke noe som du kan granska det fram til. Det er heller ikke noe som kommer av som at urslitt av noen vilja. Oansett hvordan jeg du vil kjempe. Skriften sier faktisk det er en gava fra Gud om å trykva Jesus. Han gav spårningar med for å gjøre. Bilder til at to som frelsvis. Jeg må si at før så var det noe som jeg ganske tror på noe som er rettelig sant for mennesker hadde funnet på. Det er til å bli viser om som frels. Men det er ikke noe som sant for mennesker har funnet på. Det kommer fra skriftene. Det er snurr som frelsøvelse så behøves vi ikke fære fram og i mjørska. Det er vust ta seg godsår om transporten nøsten. Så la oss med oppleve det, så tar seg ikke mennesker om frelsevese og knytter det til sånne kjensler. Det er noen kjensler å gjøre. Og det pura rett at det går opp for mennesker at Jesus er frels med, det som er strusser i at slå ut til Jesus og mer, det går opp for mennesker, så kan man mørke det ut og fingres på kjønner. Det kjenner jeg også. Det kjennes godt. Men at det til frelsevissene, de fleste menneskene halta, selv om det er hårst, det er øvda, om og om at de fleste menneskene halta, er frelsevisse til noen kjensler å gjøre. Da man tar seg en visse, så er det så utrolig nærliggende at det ikke er en ui seg sjølva. Og i Hebreerbrevet, kapittel 11, vers 8, stender det at trygg er trest i tog som vevna verer, samføring om tar loder som ikke er suttja. Men da det kommer til fredsvese, så mest jeg mennesker etter føler om det ene er, om det kunne mestja vissena. Men sier ikke nere at jo mer seriøst til gjerste, jo mindre frelseverset, hvis jeg forstår mest. Så vil jeg si til. Nekv mennesker standa akkurat her og strujast. Er du en av tøymon? Anna var stod ikke møte i stittje eller langere tøy. Og var stod en av tøymon som langest etter at kvila og Jesu frelser havne, så håper jeg at jeg som stedet etter kvalitet Guds år til tøy. Det ligger oss så helt utrolig nær at vi skulle føle det på en bestemt måte. Vi kunne kvila og Jesu frelser havne. Og vite at vi er Guds bød. Og i Romerbrevet kapittel 5 her stender det et vers om rettforstgjering. Det er et øyelig tøtning av mye vers.
til kapittel 8. Det viser seg at negv mennesker de leser det som er øvet dette verset. De leser det faktisk sånn som om det skulle leve rettvisgjørt av fri, har vi til trygg fra god herre Jesus Kristus. Men det er ikke det som stender her. Det stender rettvisgjørt av trygg, har vi til fri ved god herre Jesus Kristus. Det som verre er, til det kommer dere kjensler, det er opp og nye. Ångte kjenner vi dere godt, og at tøyer så er alt mørkt og kaldt. Men så ikke nega som Jesus gjør det, så er det døylig seg ikke som nega som gjør for dere. Hvis det er så løs at dere frelser over tenkt av dere kjensler, så kan det ikke råkne med noe som helst. Men nå er dere frelser, ikke bygd dere kjensler, og du skal frelse for sant, og heller ikke bygge dere kjensler. Da du hører dere som virkelig er betydninger for det, så vil du vite hva sagt det, hva er det hørste? Jeg sier brev i kveld at det som folk flest sier om frelsevelse og hva det mener, det er at man slett ikke forholder dem til, den tre man slett ikke. Så jeg halter meg til det som Gud så sier. Og i første Hansa brev, her kommer vi lese noe tøtninger mye om frelsevelse. Det er første Johannes brev, kapittel 5, og det er fra vers 6 til vi vers 13. Han er han som kom ved vatten i blå Jesus Krist, ikke ved vatten og øyne, men ved vatten og blåene. Og anden er han som vittnar til anden er sannløgjen. Så jeg tror er det som vittnar. Anden, vattnet og blåe, og hese tror er sammen til øyt. Om vi tar med det manna vittnesbordet, ta Guds vittnesbordet større. Så at hette Guds vittnesbordet at han er vittne om sånsyn. Han som tror at Guds son har vittnesbordet seg selv. Han som ikke tror gode har gjort han liknere. Til at han har ikke tro at han vittnesbordet som god til vittne om sin son. Og hette vittnesbordet at god til kyrkjen er et liv, og hette livet er i sin janser. Han som har sonen har livet, han som ikke har gått son har ikke livet. Hette har vi skrivet til dere. For at de skulle vite at de var evet liv, de som tryggva av navn Guds soner. For at de skulle vite, ikke føle eller gita. Så Guds ord hos her sannelig om at vi kunne ha visst om at vi er frelst. Er man ikke så vissende, så kan det virkelig darva. Kan få en borste fra Gud. Gud vil gjøre fri med, og øyne hver som hever seg vevn til hans herre, rønser seg sjølvan, og han er røyner. Du som ikke hever seg vissene, er det tog at du løyter deg kjenne inn i deg sjølvan. Kanskje rannsækker du deg sjølvan. Men jeg kan si deg til at her finner du ikke som kan gjøre deg nærmere viss om nærmere som helst. Så års ikke til at du kanskje ikke finner nærmere visse, det er kanskje til at du løyter inn i deg sjølvan. Og i herdet om du kan finne nærmere som du kan spytja til en frelse og frelsevis ja. Guds ord sier at for det viktig at her finner du ikke nærmere som helst. Om så være at du kunne bygge deg her, så er det ikke Jesus som er frelste. Så bygde du denne frelse av deg selv.
Guds ord sier at det et sted her du kan finne noe lyst som ikke litt seg vika av kjenslene eller noe som helst. Og til Bibelen Guds ord, Guds egne ord, om Guds gjerning og i Jesus Kristus som han gjør for fortappet syndere. Det så strøyest og støvet ivast om at til frelser for det, eller til noe mye for det. Det er bare øyn vever for det, og til å snakke gode på år. Det er et høyre, og til å lese om Jesus, til det er gjør noen hette året, at tryggven vi giver der vi går særlig andre. Og det ser man vissere. Det vil si at det er frelsegrunden, han ligger 8-4 frelsegrunden er Jesus. Du kan ikke gjøre viser om frelsene ved å bygge synder og på til selv. Det er en kjensler. Det vil faktisk være til at sylt inn av et funnet atjersklås og kaste atjerne i lastene. Det er veldig tablet, men det er bare forferdelig og lukkelig hvis det er tilfellet til at det er snurr som frelsene. Øyvind Andersen, en norsk bibelske lærere som nekvatikken og Iva har var hørst om. Han sier jo innenfor at manglande frelsevissa skyldast manglande vita. Hva er det mener vi? Manglande frelsevissa skyldast manglande vita. Altså, han mener ikke vi det at det kommer bare ved å lese tjukke bøker, men det som mener vi, det er vitan fra Guds året, det som Guds år sier om det. Heit har skrivet til dere, at de skulle vite at det er frelst, det som trykker Guds navn, trykker navn Guds år. Så jeg skiljer hva det mener vi. Og Johannes er bra, Johannes evangelium, kapitel 5, vers 24, her stender, sannelig sier dere, han som høyrer årmåst og tror honom, her har vi det samme, høyrer året tryggva, tar det samme. Han er av et lov og kommer ikke til døms, men han hever styr om fra deg til lov. Hese årene, det er til tøyn, trosledømmen. Det er gode på året han sier det. Sånn frelsevisa, han bygger alt tøy av det som stendig skriver. Ikke nægge annet. Hon bygger ikke av at du tykker det sammen, at du ikke vil Jesus et hjerte eller leka som er familie ved det. Hon bygger av det som stendig skriver. Han er til å råkne vi. Han sier at trus du har sånn, så kommer du ikke til døms, men langt nå har du stiget over fra deg gjennom til liv. Her er det så løs at trus du så har du det. Det er sånn et annet år vi kan lese. Det er i Rømmerbrevene kapitel 8. Her stender i vers 8. Så er det nå ingen fordøming for de som er i Kristi Jesu. Da man spyr folk hos her av Jesus, så hender ofte han går i det mestligt. Det er for å snakke om jeg burde gjort morgensen her, jeg burde gjort morgensen, jeg burde bygge morgen, jeg burde vittne morgen. Men her stender, oansett kvært, om du ikke får tenke sammen, om du får få litt andelige høylån, ingen fordøming for det som trost av Jesus. Ingen fordøming. Luther, han har sagt til Jørgens under påskatalen at tryggven knøyde seg fast til året, og han sier hva dere kjensler sier, og kjenslene holder seg bare til det som finnes det røreste menneskene, og han sier hva året sier. God til givet kan så et år. Han holder fast ved sitt år. Om hette året
sier Paulus vid Timotheus. Men vet du verande tog som du har lært, og som du har fått samført om. Vi tar at du varst av hver du har lært. Og vi tar at du fra badsbøyene kjenner dine høylige skriftene som kunne gjøre det vise til frelse ved trygg av Jesus Krist. Det kan være tors først at kvila i Guds frelse tar man hyggren i seg sjølvan og fer at man ferner for å konstatera at her er ikke bytja, her er bare synd og her er bare misbrott. Det er bare åkt å gjøre. Det er for alle skriftene, det som den skriver. Om vi gjort av synden nokkara, da er han trofaster og rattviser, så at han fyrtjur okken syndene og rønser okken for alle urettviser. Og så sier Johannes og sine brøver og systre, hette har vi skrivet til dikkere for at vi ikke skulle synda. Og tog at onker syndar, da har vi den talsmann til ferien Jesus Krist en rattvisa, og han er bød for synder okkara, og tog ikke bare for okkara, men også for syndene og gjøtlån høym. Sjølt om man hever frelsevisse, så merker det ikke det at tryggfunn ikke kan bli anfekta. I en bibelbøkken i Danmark så kommer jeg snakke om anfektelse. Jeg finner ikke rett og først året for det enn. Det kommer nok. Og de fleste her kjenner jo ikke til anfektelse. Og for en person som er så anfektet jeg med, jeg vet ikke hva tid kjenner til det. Det er han som kan kvile i Jesus følger det verste. Han kommer en verste anfektelse. Det er som at du kommer trygg for Jesus, så vil djevelen miste at han vil gjøre alt som han kan for å få det fædret etter. Til dømes at få til vi på at han ideen at vårt du kveld funnet ved Jesus, men du måste også gjøre noe selv. Det er sånn even kommer om frelsene. Det blir frelsen knapplige, så dyrer bare til det løgna som henter. Men den frelsen bygger Guds egna år til ikke mennesker som kan gjøre seg vissene. Det er bare Gud som kan gjøre det. Hans er stempel stender av. Det er en stor trøst å finne i sørste kapitlen i Lukas evangelium. Det er som sagt 24. kapittel til Lukas. Her har vi de to lærersvenner som er vedlige med oss. Jesus er vekk for dem, eller han er fiasko for dem. Men ta videre ønsomt, så kan Jesus komme og følge ved oss. Ta videre visst og ikke vil trykke han. Om onker sier vi lærersvennerne, Kleofas og henne som vil ikke vite navnet av, at hallo, hadde Jesus som var så inne, så hadde ikke trodd det. Men da trodde han deier, så da to kjenner det deier og kaldt han, og ikke kan trygge på noe som helst. Så kommer Jesus og følger seg der. Han kjenner dere til bånds, men det er ikke før han legger ut skriftene for der. At du sørst hvor han er. Og det er ikke brøtt siden han det er. Det er ikke for å ta av det sånn at han er omsorget for dere, og sånn at han er gjort for dere med sånne krossdeger. Om du spørs meg om hvor sanger er gøy, så er mot svær at sanger er gauer til å si hva bibelske sannløyger.
om god, om færen, og andan, og om mine støv. Jeg blir synder skeptisker ved tar sjansene som ikke oppfyller til tredjene. Jeg spør meg selv om hva jeg skal bruke det til. Det som nekvig av sanger til bedre. Og en av tøymen som jeg vil nevne her i samarbeid med frelseservice, det nummer 444, Tanja Karl Olof Rosenius. Og for Karl Olof Rosenius gjelder det til at han for et ivast om frelsene nok for han, så ble frelsene så øyelig dyre bare for ham. Det tog han ikke så gøy sanger. Og en annen sanger som kan si det om frelseservice, det en som lurer jeg ettertid ikke hva de har. Og til en nesmær som omsett han. Jeg går regnerst. Fyrre tjenester beste bygde, men nå Guds år min grunn. Fyrre vil de halte Jesus straføysene, men nå halte Jesus mer. Nekk for sanger sier nekk godt bøybest om frelsevis. Nu skal jeg fredigen og sov, som ikke tar det å fortelle at jeg ikke gjennom hå. Da skal jeg nekk for æren til å være ulig. Da jeg var gjennom hå, så klarer jeg ikke noe helsekurier. Så har jeg valgt å fake medielinjen i evangelisasjonen, og jeg vet ikke hvor jeg valgte det, men det var det som fatt meg inn, det skulle jeg gjøre. Den første oppgaven som jeg fikk, det var at kanskje du er en vittnesbord av VHS, eller en geofile, eller på skrift. Jeg skriver, det er fett mulig lagt, så jeg holdt bare vint, jeg vil skrive. Så jeg skriver en vittnesbord på, det får jeg så gjøre, men jeg kom faktisk inn i djupa krepp. Det falt ikke at jeg kunne stande innenfor det som jeg skriver. Jeg kunne sagt han skriver han, han kanskje en nekk bedre vittnesbord enn de fleste, men jeg falt ikke kunne stande innenfor det selv, Atla Rasmussen. Så jeg sier vi, Jens Peter Reiker, gjør så vel, her er vittnesborden til meg, men så sier jeg noe som jeg ikke tror at jeg kunne si. Jeg føler ikke kan stande innenfor det. Og Arne har sagt det, så har jeg tidlig av det selv, jeg får ha en mann av deg. Jeg færre fra dem hå. Det er et års kyrkjemår. Jeg langt det sånn jeg vet å kjenne Jesus, og jeg skrev en vittnesbord, jeg faller ikke konstant innenfor det. Men akkurat til vikskiftet, så gikk det opp for meg, ved andans hjelp, det som er strust, vil man ekne kreft om, lukket til tandegen, til Jesus gjør for meg, for 2000 år siden. Så takk kunne jeg kvile, og jeg kunne mest at jeg holdt ut i fingerspåsjoner, og ferdig til farger og ble avløst. Hvis vi tenker sammen om, hvordan kunne vi vite at vi er frelst, at vi er Guds bønn? Sverige er God sier det sin ord, at hvert han som tror at Jesus skal være frelster, God sier røsning at han som er sonen hever løyve, og han som ikke er Guds son hever ikke løyve. Og så det som er løst opp på 1. Johannes brevet, dette har vi skrivet til dere, for at de skulle vite at de har av et løyve, det som trygg for navn Guds son. Så God har sikret til at det seg orden til døgn, at trygg for Jesus, det er det samme som at det god på året. Og jeg synes det han sier, han som høyrer året måtte og tror han som sendte meg, hever av et løyv, og kommer ikke til det oss. Men han hever stiver om fra degen til løyv. Han er vunnet til sunnen, da er det blå. Han er trofast. Han er til at råkna vi, om så øtlen omstå. Om to vilt, les omkring gode bøker om frelsevisse, som pøyker av hva Guds ord sier om frelsevisse, som gjerne spør meg at